Ja, hei. Skal vi se. Sånn, hopper dit igjen. God dag, ja. Altså, som Odna har vært inne på, så jo ikke dette, denne ideen om et sted som kloden har ikke akkurat tatt ut av løse lufta. Men da vi startet å jobbe med dette prosjektet, så var det ut fra en hovedmålsetting om mer bra scenekunst til flere barn og ungdommer. Enkelt og greit. Og det det fremdeles. Og så var det en tese at en måte å få til det på, en god måte å få til det på, ville være å lage et sted som en programmerende scene, som viser forestillinger for barn, ungdom og familier hele året, og som også et utfordrende og produktivt møtested for alle oss og alle andre som jobber med denne scenekunsten for unge på en eller annen måte. Men først så lurte vi jo på om det var flere som mente at det behov for et sånt sted. Så vi har brukt veldig mye tid på å arrangere åpne offentlige møter som dette, ideverksteder, nettverksmøter og bare møter, rett og slett, med folk. Vi har hatt masse besøk, og vi har reist mye rundt på besøk til folk, der de jobber, fortidensvis. Og så har vi da spurt hver gang, altså først har vi jo snakket litt om hva vi tenker, og så har vi spurt, det behov? Og da har folk nærmest uten unntak sagt ja, med store bokstaver. Og det har jo vært både gledelig og lagt liksom, et grunnlag for å fortsette den samtalen, både der og da og etterpå. Og så har vi snakket da mye om hvordan vi sammen kan skape et viktig sted for barn og ungdommer og alle som jobber med denne kunsten. Da har vi fått veldig mange gode innspill som vi har katalogisert, det kanskje litt å ta i, men vi har jo jobbet mye med den informasjonen, materien. Og så har vi laget en liste over hvilke hovedfunksjoner stedet kloden bør ha i forestillinger, men andre ting også, det skal jeg straks presentere da. Når vi har vært rundt og reist både her i Oslo og resten av landet og i utlandet også, som Odne nevnte, så har vi også brukt mye tid på å undersøke ting som har med økonomi og drift og sånne ting å gjøre, men også, ikke minst, hva som virker og hvorfor og hvordan det virker. For eksempel, hvorfor det så populært å tilbringe tid for barn og ungdommer på bibliotøyen? Og hvorfor why is KPG3 become such meaningful or betydelig institution, both in the city locally and internationally, as you talked about the importance also of the connection there. Okay. Switching back to Norwegian now. Ja, vi har også hatt veldig mange møter, og det handler om at kloden skal være et sted, som Odne sa, for scenekunsten og for de unge. Det skal være et knutepunkt i et nettverk, som vi ser en litt sånn kunstferdig beskrivelse av bak meg her. Et nettverk som holdes sammen gjennom felles ambisjoner for både aktivitet og kvalitet. Og fordi vi sørger for, som Johan var inne på, å ha et fysisk møtested som gir gode muligheter både for å skape scenekunst og vise og debattere og forske på og utforske. Ok, så dette nettverket det ser jo kanskje litt snort ut. Det vi prøver å illustrere med dette nettverket er det vi på scenekunstbruket kaller et distribuert nettverk, litt sånn som internett, som lever litt sitt eget liv og som ikke har noen tydelige yttergrenser som kan vokse i det uendelige. Vi ser for oss kloden som et veldig viktig møtepunkt i et sånt nettverk som består av bibliotøyene og nasjonalteatret og veldig mange andre skoler, barnehager, ikke sant? Så både scener og scenekunstinstitusjoner, men veldig mange andre aktører som jobber med barn og ungdom og kunst på ulike måter. Og derfor har det vært så viktig å snakke med så mange av dem. Ved å ha et sånt møtested, så ønsker vi da å lage et sted hvor det hvor det ligger veldig godt til rette for både planlagte og tilfeldige møter, sånn at nye ting kan oppstå og vokse. Vi har altså konkludert med at det behov for et sånt sted, et sted der det skjer noe spennende hele året, som åpent og tilgjengelig for flest mulig, som i tett kontakt med både lokalmiljø og byen og hele scenekunstfeltet, og et sted der profesjonalitet og kvalitet en forutsetning for alt som gjøres.
så har vi et, jeg skal ikke gå gjennom hele rapporten og så ta det med ro, men jeg skal farte gjennom første kapittel hvor vi skriver innholdet eller funksjonene på dette stedet. Altså, det kapitlet heter altså funksjoner. Bruker vi metaforen vokser, at ting vokser på kloden. Forestillinger, ja det selvfølgelig at det skal vises forestillinger på kloden for barn, ungdommer og familier gjennom den kulturelle skolesekken for barnehagebarn og skolebarn og ungdommer på dagtid og offentlige forestillinger for familier og barn og ungdommer på kvelden og i helgene. Så har vi også hatt nettverksmøter, nevnte jeg stadig, vi har hatt møter med mange scener både i Oslo, Norge og utlandet med intensjons, altså som har konkludert med en intensjon om å starte et turné-nettverk. Det handler også om at forestillingene vokser på kloden, fordi en forestilling som kanskje har premiere der, da, kan få gode muligheter til å farte videre rundt i dette nettverket og få et større liv og nå et større, eller lengre liv da, og nå et større publikum. Og en forestilling som produseres i Ålesund for eksempel kan bli vist på kloden, nå et større publikum og bli mer tilgjengelig også for medier og sånt. Så sa jeg til, ja, tilgjengelig, sa jeg nå, og vi også veldig opptatt av at kloden skal være et sted som mest mulig tilgjengelig. Skal være tilgjengelig for folk som ikke så kjent med norsk språk, for folk som har ulike typer funksjonsnedsettelser, for folk som har dårlig råd, ikke minst, og turister også. Så forestillinger og aktiviteter som, som gjør kloden til et sted der alle kan ha gode scenekunstopplevelser. Og så skriver vi kunst vokser her. Hva skal det bety? Jo, visning av scenekunst selvfølgelig, men kloden skal også være et bra sted for arbeid og forskning og utforskning. Blant annet så skal kloden ha flere gode prøvelokaler. I forbindelse med denne kartleggingen så har vi utført en spørreundersøkelse der vi spurte ganske mange scenekunstnere, produsenter og andre som jobber aktivt med å produsere scenekunst i Oslo-området. Og et stort flertall av de svarer at det er stor mangel på gode prøvelokaler. Og så har vi, ja, vi sa ikke bare det, vi har jo selvfølgelig også listet opp hva som gjør et prøvelokale godt og så videre da. Og, det, og vi kan konkludere med på bakgrunn av det at det er mangel på prøvelokaler som oppfyller flere helt sånn konkrete, nødvendige kriterier til gode arbeidsrom da. Så det ønsker vi å tilby. Vi ønsker å ha flere der, fordi det skal være mange kunstnere som jobber sammen, og gjør det også mulig at nye møter og tilfeldige møter og nye samarbeid kan oppstå. Scenekunsten for de unge er jo naturligvis avhengig av kritikk, som alle andre typer kunstfelt, for å vokse og utvikle seg, og for å sikre kvalitet, ikke minst. Det at mer av denne scenekunsten blir offentlig tilgjengelig vil jo nødvendigvis gjøre, tør jeg påstå, at den også får større plass i mediene, ved at en kritiker eller anmelder kan stikke opp på kloden også og oppleve scenekunst, også forestillinger som produsert andre steder i landet. Det bra i seg selv, i tillegg skal kloden ha jevnlige og hyppige faglige arrangementer, seminarer, foredrag, debatter, hvor kritikere, anmeldere og alle andre som interessert kan møtes og debattere og bryne seg på hverandre, for det trenger vi også en fysisk arena for å gjøre. Nye erfaringer, hva betyr det? Det betyr at på kloden skal barn og ungdommer ikke bare være publikummere, de skal også være aktører. Det skal være et sted der barn og ungdommer kan utforske egne kunstneriske uttrykk gjennom skapende aktiviteter. Og det skal vi få til gjennom å koble dem med profesjonelle kunstnere som arbeider innenfor alle scenekunstens bestanddeler. Scenografi, bevegelse, lyd for eksempel. Det skal være både drop-in-verksteder, at man kan ta med unge opp på kloden, drikke kaffe og så jobber de med bevegelse sammen med en kunstner en periode, eller en stund. Og mer langsiktige, forpliktende verksteder der man jobber sammen med kunstnere over en lengre periode, som kan resultere i ingenting annet enn den prosessen i seg selv, som kan være viktig nok, eller kanskje en utstilling eller en visning. Ja, her ser vi en bebrillet pedagog med bakhårsveis. Kloden skal være et sted som rigget for DKS, har vi sagt her på bruket. Og med det så mener vi at det skal være et sted som i alle ledd laget for at forestillinger kan formidles gjennom DKS der på dagtid. Så ønsker vi også å samarbeide med Kulturelle Skolesekken og mange andre om å invitere
ansatte I barnehager og skoler inn på kloden for å se forestillinger og møte kunstnerne og snakke med dem og diskutere med dem og delta på faglige arrangementer og også få innblikk I kunstneriske prosesser som mer I oppstarten. Det ønsker vi å gjøre fordi vi mener det viktig at pedagogene får mer eierskap til kunsten og erfaring med den, og det det mange som, eller flere som har veldig gode erfaringer med å jobbe på den måten. I Tyskland ikke minst, og ikke minst hos Johan i Gent, og ikke minst også her I Norge på Rom for Dans for eksempel, som vi I dialog med og ønsker å samarbeide med, om blant annet det. Yrkeserfaring, som på venstre side det handler om at vi ønsker å bruke videregående skoleelever som ressurspersoner på kloden, både I driften og I utviklingen av kloden, for eksempel når det gjelder måten vi kommuniserer på, og mange andre ting også. Vi en veldig god og veldig spennende dialog med en veldig fremtidsrettet videregående skole, må vi kunne si, om akkurat det. Så det veldig gøy. Nye utøvere handler om at vi ønsker også, apropos at de unge også skal være aktører, å ha en gruppe ungdommer som jobber veldig langsiktig på kloden, som jobber som en profesjonell scenekunstgruppe med kunstnere innenfor alle disipliner, scenografer, regissører, koreografer, lys- og lyddesignere og så videre, og som viser forestillinger både på kloden og gjennom klodens turnénettverk. Og begge de to tingene handler også om en veldig fin bieffekt, da, tenker jeg, av det, at ungdommer ofte ganske interessert I andre ungdommer, da. Ikke alltid like interessert I alt mulig annet, sånn før jeg har vært I berøring med det noe særlig grad, I hvert fall. Så det mange ungdommer inne I huset, så kommer de gjerne flere, og så kommer de gjerne tilbake også uka etter, da, tenker vi. Ja. Utdanning handler om at vi ønsker å være også samarbeide med, og vi også allerede I dialog med høyskoler og universiteter som har altså kunstutdanninger og utdanning innen pedagogikk og dramadidaktikk. Vi ønsker å bruke ansatte på høyskoler og universiteter som ressurser på faglige arrangementer, ikke minst. Og vi ønsker også å ha studenter I praksis på kloden. Det kan være veldig bra for kloden at det kommer unge studenter inn med nye ideer og perspektiver, og det kan være bra for dem å få erfaring, arbeidserfaring og jobbmuligheter også, selvfølgelig. Forskning vokser her. Vi vil at kloden skal være et sted der forskerne, de som forsker på denne formen for kunst, får mye bedre muligheter til å forske på kunstnerisk praksis, altså følge med på kunstneriske utforsknings- og produksjonsprosesser mens de I gang. Det har vi snakket med noen forskere som sier de savner også. I tillegg så tror vi at det at forskerne får bedre muligheter til det, og en sånn type debatt, eller offentlig samtalearena, også vil være med på å utvide den offentlige samtalen om dette kunstfeltet. Så avslutter vi med å si at samarbeid vokser her. Odne har jo snakket mye om det allerede, men jeg synes det greit å si det en gang til. En forutsetning for at dette skal bli et bra sted gode samarbeid, rett og slett. Og jeg har jo fartet mye rundt og snakket med veldig mange av dere og veldig mange andre også, og lært masse om hvordan dere jobber og hva dere gjør for å få ting til å funke og sånn. Og det har vært veldig hyggelig da, for meg å gjøre, og for Odne og alle vi andre som har holdt på med det. Men det har jo også vært hyggelig fordi det har vært mye sånn entusiasme da, når vi har snakket om dette, hvordan vi kan jobbe sammen. Og det en forutsetning da, for at det skal bli bra, at alle som gjør bra ting møtes på ulike måter og får til noe sammen, og at dette et sånn møtested som gjør det enda mer mulig enn I dag, da. Pluss at det ikke bare har vært entusiasme, men også veldig konkrete ideer til konkrete samarbeidsprosjekter. Og fire sånne samarbeidsprosjekter planlegger vi å gjennomføre allerede fra 2018. Ja. Da hopper jeg videre. Her ser vi et Oslo-kart. Vi konkluderte også tidlig med at kloden bør ligge I Oslo. Det fordi det bor mest folk I Oslo, og rundt Oslo bor det også en million folk omtrent. Det mye folk, mye publikum I seg selv. De fleste, langt fra alle, men de fleste som jobber med dette bor jo også I Oslo. Og så tenkte vi, ja, og greit, da burde det være I Oslo. Det jo en hovedstad verdig å ha et sånn type sted også. Men hvor I Oslo? Det første spørsmålet vi tenkte vi må ta svar på var hvor viser scenekunst for barn og ungdommer på permanente scener I Oslo? Her det sirkler som representerer de ulike scenene, og så størrelsen på sirkelen da, står da I forhold til antallet publikummere og
forestillinger rettet mot barn og ungdom I 2016, altså I fjor. Da ser vi jo ikke uventet at det et tyngdepunkt I Oslo sentrum. De store sirklene jo de store institusjonene. Noen mindre også I sentrumsnære områder. Føler meg som sånn værere. Samme det. Og så ser vi en sånn akse da, herfra. Via liksom Grünerløkka, Rodeløkka, oppover Torshov, opp til Torshov, og Nydalen da, øverst. Jeg har glemt Torshov-teater. Hva sa du? Du har glemt Torshov-teater. Ja, dette muligvis et tidlig. Jeg beklager det, Thomas. Det et antagelig et tidlig kart. Ja, det skulle vært der. Det helt riktig. Mm. Men Nasjonalteatret jo en kjempe her da, men ja. Nei, men det jo helt klart. Mm. Men det endrer ikke på aksen da, for heldigvis, men ja. Mm. Jo, men absolutt, det skulle jo vært her, det var flaut. Men veldig flaut faktisk. Men hvis vi ser på hvor, altså grunnen til at vi opptatt, det selvfølgelig å få litt oversikt, hva finnes og hvor og sånn. Men så handler det også om at vi vil at kloden skal være tilgjengelig for så mange mennesker som mulig, enkelt tilgjengelig. At det skal være trygt å reise til og fra for unge mennesker, ikke minst. Men samtidig så ønsker vi å samarbeide med alle disse stedene, og derfor tenkte vi det var greit om kloden ikke ligger sånn kliss inntil et eller annet, eller inne I en eller annen sånn sirkel, nærmest. At det bra å kunne ha litt fra en avstand, at man på den måten gir også hele byen et litt bredere tilbud, da, som, ja, på den måten. Hva skulle jeg si nå? Nei, jo, da hopper vi videre. Så jeg spørsmålet, hvor bor barna og ungdommene, da? Da har vi et kart for 2016 her, som viser bydelene I Oslo, og jo mørkere grå, jo flere barn og ungdommer I alderen 0-19. Og da ser vi jo tydelig at det hvis vi fordeler på bydeler, så bor det faktisk, altså det bor jo selvfølgelig barn og ungdommer rundt I hele byen, men det bor flest I bydelene som ute I randzonene, altså utenfor de sentrumsnære bydelene, som det I dag. Og så kan vi hoppe til prognosene for 2040, og da ser vi at den fordelingen holder seg veldig lik. Ikke helt lik, men veldig lik. Altså det bor flest barn og ungdommer langt utenfor sentrum. Og apropos det Johan snakket om I stad, det mange av de barna som ikke så veldig ofte alle mulige andre steder I byen. Så det også veldig viktig å tenke på. Så har vi også laget en fordeling mellom vest og øst, og da ser vi en veldig stor forskjell. I dag, altså eller I fjor da, 2016, 32.500 barn og ungdommer her I vest, og så det nærmere dobbelt så mange, 58.000 I øst. Og den fordelingen holder seg også forholdsvis lik fram mot 2040, ut fra prognosen til Statistisk sentralbyrå, 60.000 barn I vest, og 109.000 barn I øst. Og det vi også merker da, at det faktisk en dobling for byen totalt sett. Nesten en dobling av antallet barn og ungdom, og det taler jo heller ikke mot et sånn prosjekt om dette, kan vi si. Vi har også kikket på kommunens eget kart for vekstområder og kollektivknutepunkter, det som heter arealbruksstrategi mot 2050. Det har vi gjort fordi, altså vi har sett på det, og så har vi også sett på, på infrastrukturen for kollektivtrafikk I Oslo, og planene for det også. Og det handler om at vi vil at kloden skal være mest mulig tilgjengelig, Og så handler det også om at vi synes det veldig fint hvis kloden kan være en, kall det en kunstnerisk motor I en byutvikling, da, som bidrar veldig positivt I en byutviklingsprosess. Det hadde også vært veldig fint. Og ut fra alle disse momentene så har vi landet på en akse fra Grønland-Tøyen, altså øst for Oslo sentrum, I nærheten av kollektivknutepunkt, og så opp sånn til Hovindbyen. Så har vi sett på flere eiendommer på den aksen. Vi har utført en liten mulighetsstudie som litt sånn utenfor, for så vidt, nede på Vippetangen for en ja, god stund siden. Og så har vi, som Oddne nevnte, utført en mer omfattende mulighetsstudie, kan vi si, på Økeren. I et område, eller I en gate som heter Kabelgata, som kommer til å bli det kulturelle hjerte, eller ja, det kan vi si, det teit med metaforer da, men samme del. Det kulturelle hjertet I Hovindbyen, må vi kunne si. Og det en veldig god dialog vi har med Aksel Eiendom, som Ådne også nevnte. Og det veldig gøy å prate med
noen som driver byutviklingen I praksis og så opptatt av barn og ungdommer og kunst og kultur at det nødvendig for gode bomiljø, som du sa. Så det veldig gøy. Og den mulighetsstudien utført av arkitektbyrået Transporter Studio, som vi har jobbet samarbeidet svært godt med over en lengre periode. Det har vært veldig gledelig og nyttig, og det gleder oss også veldig til å fortsette med. Transporter Studio altså et arkitektbyrå, de jobber med arkitektur da, naturlig nok, men også med byutvikling. De har også jobbet mye med kunst- og kulturinstitusjoner på forskjellige måter. Utforming og lokalisering og samlokalisering. Og for tida, I tillegg til dette, så jobber de blant annet med å utvikle landbrukskvartalet og vant nettopp konkurransen om å utvide, kan vi vel si, senter for holocaust og livssynsminoriteter. Så veldig flinke folk da, som veldig stas å jobbe sammen med. Så vær så god, Espen, da kan du komme og fikk en tur.